mye skrikende bort, og en Kieran Eklund som nesten aldri galopperer. Hva som skjer? Bil bråstopper eller vingen, han skal slå vingen opp eller ned, og så slår han ham midt i trynet på de to innerste hestene som er kommet opp der. Og vi får jo 1600 kroner mulkt hvis vi er en halv lengde bak bilen de skal kjøre. Og da skal de jo for faen kalle opp igjen når vi springer i vingen hele veien, og de kliner til hestene våre midt i trynet. Det går ikke an dette her, det er helt horribelt. Starteren beklager jo når han har sett starten opp igjen, men det er jo spillere å ta hensyn til. Spillerne og ikke minst hestene, det kunne skjedd noe katastrofalt også. Dette kunne gått galt selvfølgelig, og det er ikke en sånn gammel rutinert Tess og Keiron, han takler vel det, men en ung hest har sikkert blitt redd vingen for lange tider i hvert fall. Sånt går ikke an, dette her, det er ikke riktig overfor spiller og alt, og vi skriker sånn, jeg kan nesten ikke stemme igjen, jeg kunne kalt starten opp igjen med en gang for det er en anledning til. Må vi regle både for utøver og dommer? Ja, for i helvete, vi betaler multer som de svir etter bare vi en halv lengde bak bil, og da får det være riktig for starten, og da får de pine de kunne gjøre jobben sin i også.